God dagen! Da det tid for en ny Loot Crate-video, og denne gangen her er tema Power, tror jeg. Jeg ikke helt sikker faktisk. Jeg har egentlig ikke følt med så veldig mye på hva som venter meg i Loot Crate og så, men jeg mener jeg leste at temaet skulle være Power, og jeg tror det er den her. Det første jeg legger merke til er at boksen er litt større, er mer sånn kvadratisk i stedet for rektangulær, som en normalt er. Så den er for så vidt litt grann større. Så jeg er ganske spent på hva som er oppe her. Da sjekker vi. Tada! Oi, ups. Hva som datt ned der, det finner vi ut etterpå. Det første jeg ser er... Det er en handske. Det ser ut som det er sånn der... At ovn, vet du. Sånn at du kan ta ut pizza og sånne ting. Dette her er da den der Infinity... Glove fra Marvel-universet som Thanos bruker, blant annet. Og det er jo ganske... Hva heter det for noe? Herregud. Det er jo ganske aktuelt, med tanke på at den neste Avengers-filmen antageligvis har noe med Thanos å gjøre. Ja, den var kul. Den var kul. Så sjekker vi hva som datt ned, da. Det var en dings. Det er en Dragon Ball, faktisk, med den der dragen rundt. Den er faktisk jævlig kul. Dette er sånn den nesten kunne hengt i spelen på bilen. Jeg liker ikke å ha ting midt i trynet når jeg kjører bil, for så vidt. Selv om jeg egentlig har den der Spock-greia, den der Star Trek-saken. Fra en tidligere crate, skal vi se. Her har vi pinnen for den månen her. Klarer jeg å fokusere? Eller klarer kamera å fokusere? Ja, så vidt. Ser ikke helt hva det skal forestille. Er det noen andre som ser det? Ja, robotgreier sikkert. Jeg burde kanskje se hva det er, men nei, jeg gjør ikke det. Her har vi en... Jeg vil egentlig ikke se på denne her først, eller så tidlig, men det gjør jeg lel. Det er en Hulken-figur fra Q-Fig, The Hulk. Sånn ser den ut, sånn cirka. Du ser vel hvordan den ser ut innover. Den var faktisk ganske kul den også, som ting pleier å være. Det er liksom kult eller ingenting. Sånn ser den ut. Fett, ass! Den skar i hylla mi, som mye annet. Så her er det en t-skjorte, ser jeg. Hvordan t-skjorte er det? Åh, var det... Oi, sånn. Ups. Skal vi se. Skal vi gjette til at dette her er noe Warcraft-greier? WoW? Jeg tror det. Dette ser egentlig ut som en ork. Jeg tror det er på grunn av filmen som kommer, i så fall. Jeg kan jo ta feil, da. Men jeg tror dette der var Warcraft-relatert. Det kan vi egentlig sjekke etter inni den blokka, dette heftet som alltid er med i Loot Crate. Loot Crate DX, det er en sånn der digerboks til noe slag. Jeg er ikke helt sikker på hva som er dem. Jeg har ikke sjekket noen unboxing av det her, men jeg er litt nysgjerrig, faktisk. Ja, jeg tror det er Warcraft. Her er det noen Warcraft-relaterte greier her, så da tipper jeg at den, hvor ble den? T-skjorta der, er fra Warcraft. Der har vi den der Power Glove. Nei, Power Glove. Det er Nintendo, da. Den der Infinity Glove-saken. Dragon Ball Z Power Levels. Goku, 300. Ah ja, det er når den blir Super Saiyan, at den er over 9000. 15000 tydeligvis, da når den er Super Saiyan. Der!
Exclusive Warcraft t-shirt. Ja, det var det. Jeg skjelv på neven. Jeg har akkurat vært ute og klipp plen, så jeg litt sånn der enarist ennå. Nesten. Denne her likte jeg veldig godt. Jeg synes Clayton her var forholdsvis bra. Oi, sånn. Fokus. Fokus. Generelt bra, men det var kanskje litt lite ting. Ja, nå skal jeg ikke bli bortskjemt her. Helt akseptabel. Det er kule ting. Alt som var med her var egentlig ganske bra. Nå er ikke jeg noen Warcraft-fan, men t-skjorten var kul, og Warcraft er jo en bra greie, egentlig. Selv om jeg ikke er noen voldsom fan av det. Denne her var tøff. Kul. Nei, vet du, jeg holdt på å sa kul, men prøvde å finne et annet ord, men jeg klarer ikke. Jeg likte den veldig godt i hvert fall. Og altså, pinsa her, de liker generelt veldig godt. De er veldig bra laget. Ser ganske pen ut. Og den her, den kommer til å bruke den. Jeg vil ikke at den skal bli ødelagt eller noe sånt, men det er tøft å ha i hvert fall. Absolutt. Jeg kommer sikkert til å bruke den, for all del. Kanskje i kveld, faktisk. Men den her er den kuleste. Sånne figurer, det liker jeg alltid å få, og det kommer alltid til å være favoritter i crates som dette her. Jeg får en ny Loot Gaming Crate også veldig snart. Jeg tror Loot Gaming og vanlig Loot Crate kommer rundt samme tida i måneden, så jeg gleder meg veldig til den. Jeg husker ikke hva temaet er der heller, faktisk. Jeg bare gleder meg veldig til den kommer. Det er meningen at jeg skal få den i hvert fall. Kommer den ikke, så blir jeg skuffet. Jeg regner med at den gjør det. Så det var det for den gangen her. Hva likte du best av tingene her? Som jeg sa, så likte jeg den her best, selv om alt var egentlig helt kurant. Så håper jeg du likte videoen, og tar oss i senere. Ha det bra.